trenger disse her svære røyene på en fjøl. Bare å gå og plukke. Jeg går der. Se hvor grunnt det er. Dette er enkelt. Å, han sprek ned røy, altså. Thank you.
ganske mange timer med båt for å få to røyer, ass. Og jeg tatt to kast. I sted så kastet jeg egentlig bare... I sted kastet jeg bare på monsen, nå kastet jeg på bak. Hvis jeg...